Ole, nå i tilknytning til førjulsutstillingen så åpner du huset til foreldrene dine for første gang for publikum. Hvordan føles det? Det føles det ganske rart egentlig, men også fint da, fordi det så mange som nysgjerrige. Sånn det jo. Det har jo vært mye sånn herskapelig og greier rundt omkring her. Du, det må du si mer om. Da snakker du om Toppen Bech har vært her. Ja, nettopp. Ja. Laget et ordentlig program. Hun har program. Laget et sånn herskapelig innslag her. Det jo veldig mange år siden nå. Så det fremstår jo litt annerledes i dag selvfølgelig. Jeg tror det det er 23 år siden det ble laget. Men det veldig mange som har sett det, og det går om og om igjen. Og nå står dette huset tomt, faktisk. Så vi låner det for anledningen, og det var også litt for å få en kabal til å gå opp. Men plutselig så slo den ideen ned i hodet mitt at la oss gjøre det. Og det er første etasje vi bruker, tre av rommene her. Og så er det med en utstilling av Victor Sparre. Og det jo litt snålt fordi at det smelter så fint inn her. Han har jo disse... Ja, vi fyller det med Victor Sparre mennesker da, men det jo også hans, ikke sant, det litt sånn interiører og noen sånne situasjoner med noen huskonserter, og det passer så fint altså, inn i dette her. Så det har vært veldig gøy å gjøre det. Alle av de andre bildene jo da pakket ned, og det tatt bilder av hvordan de hang, og så det mulig å få dette veldig fort opp igjen. Men nå skal vi ha det sånn. I hvert fall en måned, så lenge denne utstillingen her varer.